Hei på deg, og hjertelig velkommen til Microsoft Word. I denne videoen skal vi vise hvordan du klargjør arbeidsområdet ditt der du skal jobbe. I vanlige tilfeller så ville vi ha hatt penn og papir, og hvis vi skulle gjort tilsvarende der, så ville det være legge papiret på bordet, få en god arbeidsstilling med pennen, og for å skrive og så videre. Nå skal vi vise hvordan vi gjør dette i Microsoft Word, slik at skjermen blir seende ut på en ålreit måte, slik at du kan jobbe godt når du jobber i din tekstbehandler. Microsoft Word er verdens mest brukte tekstbehandler, og da er det viktig at den skal fungere godt. La oss først titte på det som er på toppen her. Her oppe har vi menylinja, der vi kan trykke på forskjellige menyvalg bortover, og hver gang vi trykker på en slik menyknapp, så får vi opp en hjelpelinje under, som kalles for hjelpebånd, eller ribbons på engelsk. Vi skal øyeblikkelig titte mer på dem. Det første vi skal titte på før det er dette området under her. Dette hvite området er jo her vi skriver inn selve teksten. Personlig så liker jeg å ha en linjal oppe og til venstre, slik at jeg vet hvor mye jeg har igjen av arket når jeg skriver. Den linjalen kan jeg godt hende ikke er på din datamaskin tilgjengelig. Ja, da går du på menyvalget visning, og så går du her det står linjal på hjelpebåndet. Så trykker jeg på den, og som du så på skjermen min nå, så fikk jeg fram denne hjelpemenyen. Dette arket er da veldig lite. Her kan vi zoome inn. Her har vi et valg her som heter zoom, og her kan vi velge å zoome inn. Personlig så velger jeg i stedet å gå ned i høyre hjørne. Her er det en minus og en plusstast. Her nede kan jeg trykke for minus for å gjøre arket mindre, og pluss for å gjøre arket større. Dette har noe bare med det utsnittet som du ser på skjermen. Det er ikke noe med det som blir printet ut i en senere versjon. Når vi først er nede i høyre hjørne, så kan vi se på noen visningsalternativer. Og det er her nede, hvis vi trykker på denne knappen, som ligger lengst til høyre ved siden av zoom-knappen, så har vi nettoppsett. Hvis jeg trykker på den, så kan vi se hvordan det vil bli seende ut hvis vi for eksempel lagde en webside som ikke var begrenset av arkets størrelse. Jeg pleier alltid å bruke sideoppsett. Dette valget nummer 2, eller det i midten her, det er fordi at veldig ofte skal vi skrive ut arket på en printer, ellers er vi tradisjonelt vane med å skrive på denne måten. Vi har også en funksjon som heter lesemodus, som er gjort klar for at man skal kunne lese, og da får man ofte to sider opp ved siden av hverandre. Trykker Escape jeg nå for å gå tilbake til sideoppsetningsvisning. Så er det en annen ny funksjon som heter fokus. Hvis jeg trykker på fokus, ja, da fjerner den alt uviktig, slik at du ikke skal bli forstyrret i leseaktiviteten din. Kan være aktuell å bruke hvis du skal lese mye på skjerm. La oss gå litt nærmere igjen menyvalgene på toppen av siden og se på de raskt en etter en. Den første heter fil. Vit at når man skal lagre et dokument, så går man på fil. Og så går man på lagre som, og så velger man hvor man skal legge fra seg dette dokumentet. Jeg blar fram til OneDriven min i skya. Det har jeg gjort ved å logge inn, og så kaller jeg den her for Word. Og så trykker jeg på lagre. Det jeg vil du skal legge merke til nå er det som skjedde oppe i venstre hjørne, der denne haken er blå. Fordi at jeg har lagret i skyen, vil da alt jeg skriver automatisk bli lagret. For å få logget inn, så går man på fil, og så går man på konto, langt nede til venstre, som du ser muspilleren jeg er nå, trykker på konto, og så logger jeg meg inn her ved å trykke på logg inn, og da må man ha en Office 365-konto, som du ofte har fra arbeidsstedet ditt, skolestedet ditt, eller kanskje du har kjøpt deg en tilgang til en konto. Fanearket hjem er der du som regel befinner deg når du skriver vanlig tekst inn. Her har du sånn som størrelse og utseende og stiler. Under Sett inn, som navnet sier, så finner du et hjelpebånd bortover for alle ting du kan sette inn i et Word-dokument.
Trykker du på menyvalget Tegn, får du fram disse funksjonene der du faktisk kan tegne inn i Word-dokumentet og pusse ut og fargelegge og så videre. Du kan til og med skrive med håndskrift hvis du har det tilgjengelig på din datamaskin. Utforming har med design å gjøre. Oppsett, det har med hvis du for eksempel skal skrive ut i en annen størrelse enn A4 eller liggende A4-ark og så videre. Referanser, det har mye med akademisk skriving å gjøre. Masseutsendelser, det må jeg innrømme at jeg bruker ikke veldig mye selv, men den har med å flette utskrifter og sende til mange. Se gjennom bruker jeg derimot veldig mye som lærer, for bortover her så er det mange måter man kan kommentere inn i et dokument på. Og også som dyslektiker som jeg er, så bruker jeg mye grammatikkontrollen. Visning har med hvordan det ser ut på skjermen for deg, og hjelp er en søkefunksjon. Men jeg må innrømme at hvis jeg skal søke, så går jeg som regel opp i dette valget på toppen, skriver inn det jeg søker etter, og så kommer ofte alternativet opp, og jeg bare klikker på det, og så kommer det fram hva jeg skal gjøre for å kunne bruke det. Så det er på en måte en hurtig tast for å komme seg fram til det man ønsker å få fram. Hvis det ikke ser helt likt ut på toppen hos deg som det gjør hos meg, så kan det hende at du har en litt annen innstilling, og da skal du bort på denne lille prikken helt borte til høyre på hjelpebåndet, eller over hjelpebåndet. Hvis jeg trykker på den, så har jeg noe som heter fullskjermsvisning, og da vises alt i full skjerm. Jeg trykker på disse tre prikkene på toppen her for å komme tilbake. Jeg har et valg som heter bare fane, og da forsvinner denne ned på denne måten. For å komme tilbake igjen så må jeg gå på visning, da kommer den fram, og så trykker jeg på dette alternativet og vis alt i bånd på denne måten. Hjelp kan vi få for litt forskjellige måter. Det er for eksempel hjelpemenyer som kommer opp på skjermen. For eksempel går jeg på fil og går på alternativer, så får jeg opp en hjelpemeny på skjermen. Her kan jeg for eksempel gå for å tilpasse det båndet som er på toppen. Som du ser her så er det en del tilvalg vi kan velge inn. Hvis du ikke har det på skjermen sånn som jeg har det, så kan det der være et lurt sted å gå. En annen ting er hvis vi jobber med en ting, så er Word ganske smart. Her har jeg satt inn et bilde, og automatisk så kommer det opp en ny fane på toppen, som Word tenker at den trenger du i forhold til å bearbeide dette bildet. Det siste jeg skal vise deg, det finner du nede til venstre på hovedskjermen. Der får vi nemlig en oversikt over hvor mange sider vi har i dokumentet vårt. Vi får mange oversikt over hvor mange ord vi har i dokumentet vårt, og vi kan også se hvilken språkinnstilling dokumentet vårt er stilt inn på.